Hei sann, og velkommen til denne sendingen som skal handle om at Bob Bradley nå vil bli presentert som ny Stabæk-trener nå klokken 5. Og med oss for å snakke om at Bradley er nå tilbake i Stabæk, har vi med oss Stabæk-supporter Bjørnar Posse Sandbo. Hva tenker du om at Bradley er tilbake i Bærum? Jeg tenker det er en helt perfekt match for oss, for det vi trenger er en sterk leder som setter skap på plass og motiverer folk til å yte sitt beste. Vi er ikke så mange, men når vi er gode og trekker i samme retning, så er vi en storklubb. Og det håper jeg at vi kan bruke nå til å redde plassen. Ja, for det er vel det gjerne sesongen handler om nå. Stabæk ligger på nedrykk. Alt handler om å redde plassen i Eliteserien, regner det med. Ja, det er det kortsiktige målet, og det eneste vi sikter på. Klarer han det, så vil han jo sementere sin legendestatus i Bærum. Og så håper jeg jo kanskje at vi kan bygge på noe langsiktig etter hvert, hvis han skulle ønske å forlenge trenerkarrieren litt. Han har jo hele veien hatt en enormt positiv innflytelse på alle ledd i klubben, og styrket hele profesjonaliseringen og engasjementet. Og tydeligheten hans og lederskapet hans er veldig smittsomt, og det trenger vi. Du sier jo det at han kan, hva skal jeg si, befeste sin legendeposisjon i Stabæk. Han var jo i Stabæk tidligere, 2014 og 2015. Hvordan var den perioden under Bradley da, for de som ikke husker det så godt? Ja, det var jo en surrealistisk opplevelse da vi skjønte at han skulle komme hit til våre forhold. Den gangen tenkte vi at kanskje ny stadion ikke var så langt unna, og nå kommer han jo tilbake til nesten eksakt det samme, bare med plastgress. Så jeg håper han er like motivert som sist. Det vi opplevde da var jo at han røsket opp i mange kanskje litt fastgrodde ting, og tenker unorsk i måten å gjøre ting på. Han har også et veldig nært forhold med supporterne og verdsetter engasjement. Og det trenger vi. Nå ser vi direkte bilder fra Nadderud der Bob Bradley skal presenteres. Og nå tror jeg faktisk vi har fått med en aldri så liten tidligere Stabæk-spiller på linjen her. Yao Amankwa, hva tenker du om at Bob Bradley er tilbake i Stabæk? I den situasjonen de er i, så er dette her definitivt den beste treneren de kunne få tak i, og den treneren som alle Stabæk-supporterne aller helst skulle sette i Stabæk. Vi har jo Posse på linjen her også. Har du et spørsmål til Stabæk-supporteren om forventninger om Bradley, for eksempel? Ja, jeg lurer på hva, for det er jo ofte sånn at det der å skulle, altså Bob Bradley i Stabæk har jo lagt listen så vanvittig høyt med tanke på det han gjorde i klubben sist han var der. Så hva er forventningene nå når Bob Bradley er tilbake igjen? Jeg tror forventningene først og fremst handler om at det blir en stor omveltning og et voldsomt felles engasjement. Og så kan det jo være at det går til helvete, men da skal det i hvert fall gå til helvete på første klasse, da, med bulder og brak og masse greier. Og så får vi eventuelt bare samles i bunnen igjen når det har skjedd. Ikke sant. Nå må jeg faktisk avbryte, for nå kommer Bob Bradley inn til pressekonferanse. Takk for at dere var med så langt. Så gir vi ordet til Stabæks nye, eventuelt, ja, returnerende trener. Velkommen alle sammen. Veldig hyggelig at så mange kom. Dette er jo selvfølgelig en gledens dag for oss. Martin Luther King sa en gang i tiden «I have a dream». Og vi har hatt en dream om Bob siden han forlot oss i 2015. Og så har vi tenkt på han hver gang vi har skiftet trener at kanskje Bob er ledig igjen. Men da har han vært i andre jobber. Nå var han ledig. Det gjorde at vi da kunne ta en telefon.
Og så er det flere som har jobbet intenst og mye og snakket med Bob om både det ene og det andre. Og til slutt så ble jo Bob med keen, og her er han. Then I'll change to English, just for you to understand. Bob told me that his Norwegian was a little bit rusty. So it's true. That's why I'll do the rest in English. We are extremely happy to have you here, Bob. We had a really good time last time you were here from 14 to 15. And as I told the audience, that every time we have changed the coach, and which it has been quite often, we have thought about you, but you have been busy doing other coaching jobs in the US and Canada. But this time, we knew that you were free on the market, and we started to call you, and we called you, and we called you, and finally, you believe in this project again. So we are extremely happy to have you here. You know that. På norsk igjen, også velkommen til Azar. Azar Karadas, som dere sikkert kjenner som en beinhard spiller i sin tid. Snakker vi 70-80-tallet, eller litt senere kanskje? Vi snakker vi litt senere, men vi også veldig fornøyde med å ha fått inn Azar her. Ja. Kommer fra å være ungdomstrener i Brann og har fått de beste tusenmål. Sammen så tror vi dette her blir borte mot dynamitt, og er veldig spent på dette her. Men det er klart at vi får jo ikke noen poeng av bare å ansette disse to, men vi har stor tro på at dette skal være det som må til for at vi skal snu den negative trenden vi har vært i over tid. Ok, when it comes to the contract length and stuff like that, I will leave the word to Jon. Yeah. It seems like it's more than us than happy for having Bob here and also Azar. I think the Twitter has exploded the last 24 hours, and happy to see so many people coming here. I take Azar first and take it in Norwegian. Vi har jobbet og snakket med Azar i noen uker, og planen var at han skulle komme inn i trenerteamet uavhengig av Bob kom inn som en assistenttrener. Som Torgeir sa, jeg har forhandlet med han daglig leder i Brann, så har det vært en tøffere forhandling enn det vi har hatt på noen spillere nesten. Men det betyr, grunnen til det er at de mener at han er en fantastisk bra trener, og egentlig vil sikre seg litt på et av tidspunkt at han kanskje kommer tilbake til Brann, men vi skal sørge for at han utvikler seg her. Og vi er utrolig glad for å få med, og det at de kjemper, eller snakker så varmt om deg, Azar, det betyr at vi er helt sikre på at vi har gjort det rett for å få deg inn hit, så hjertelig velkommen. When it comes to Bob, we had 1 week ago, you know, Lars, we ended the contract with Lars, and we started the negotiations with Bob on, I think, Monday, Tuesday. So it has gone quite fast. Quite fast. And in the beginning of the week, we think this is not possible. But during a lot of conversations with people from Stabæk, you found out that this is the place you want to be at the moment. And we're, of course, very happy for that. And since it was quite a short time to negotiate contracts and things like that, we decided that we sign a contract for the rest of the season. But Bob and we are going to sit down and see how can we build this club in the future. And he can say more about that later, but we're going to sit down and see what's the vision for this club, how will we want to look like, how will the academy look like. And then we decide during the next couple of months if this is the place for you to stay. And we hope so, of course, but then we have to show you that we have a good plan. So we'll see what the next month brings. So, Bob, if you want to say something, or Andreas, you want to... You want to say something, Andreas? Andreas, welcome. Go on. Yeah. Yeah, I'm excited to be back. Stabæk is a special club. And the reason it's a special club is because there's incredible people, especially some of the people behind the scenes. So, Ingo, you're not behind the scenes, but you're special, all right? And, you know, Knut, my friend, he's not here today. He's apologizing. I think he's in Greece. But when I was here, I got to meet people who were part of this club when they had this vision. And I think that was 30-some years ago. And the vision was, of course, to take a small club and get it into the top league. And I came at a point that had just come up from the second league.
And for 2 years, the work, the people, it always meant a lot to me on the days where in the first half we played well. And as you'd walk across the field at halftime, people would, in a real way, just let you know they appreciated football for 45 minutes. That was fun to watch and a team that they were proud of. And so, look, that stuff means a lot to me. And I understand that it's 11 games left and that it's a tough time, okay? Look, I can make a quick comment on about Lars. I did the UEFA Pro license with Lars. And Lars is a good man and a good coach. And obviously, his work brought the team back into Elite Serie A this year. And so, you know, the work that he did is going to be there as a foundation, as Cesar and myself and others. Now, we got to dig in, and we've got to find the right way to give the team some belief and some sense of now going after it for 11 games. You know, how do you really go after 11 games where, you know, you're not worried about every play, the one that just happened, but you're ready to go after the next play and try to do things on the field that are going to add up and make a difference and keep a team up and make a statement. So I couldn't be more excited about it. Yes, there will be good discussions coming up because this idea of what can this club be moving forward is important. The talk has been going on for a long time about the stadium, and it seems like that's happening. And so as it's moving towards that, the idea of identity and what kind of football and the pathway for the academy players to move into the first team, the kind of football that gets played, those things are really important to me. And so I hope that we can have good discussions about those things. I knew Azar a little bit as a player. I remember speaking to him one time after a game. But when I heard he was joining the project, I thought he's got the right mentality and the right motivation. And so I'm looking forward to that part of it. And again, there's a lot of good people here, and I'm always excited to be part of something with good people. And that's what Stabæk's always been about. Small club, big heart. So good to be here. Azar. Først av alt, veldig stolt og glad for å få lov til å være her. Jeg har følt meg ønsket av Stabæk, virkelig ønsket og glad for å være en del av det trenerteamet. Og få lov til å jobbe med Bob, helt fantastisk. Jeg gleder meg virkelig til å sette i gang. Og det som Bob sier her, at vi har masse jobb foran oss, og vi må komme i gang så fort som mulig, og jeg liker meg aller best ute på feltet og gleder meg til de oppgavene vi har foran oss. Jeg er veldig optimistisk på vegne av Stabæk fremover. Ble det ordstyreren? Jeg vet ikke. Har du spørsmål? Ingo? Yeah, I've got a question. Believe it or not, last time you were here, I remember us shooting a video walking around Nadre. Can you remember this? You were talking. Bjørner did the video. Exactly. Yes. Right. And there was one phrase you kept talking about, and that was Ingo. We got to raise the bar. All the time. Look at this stadium. We got to raise the bar. look at the offices. We got to raise the bar. What bars are to be raised now? The ones we just spoke about. You know, the club has been here. It's had great moments. And all the... I saw the video that went out today with the third strip, right? And some of the moments of the fans running on the field, celebrating a big win or staying up or doing something special. How do you raise the bar? You do it in a way that now you have a real plan. And
the consistency from one year to the next. That there's a real sense of the football that gets played with the first team and how that connects then into the academy. So that when the academy kids watch games, they see a team playing in a way that they know that if they get there, that's what it's going to be like. So those are the things that I think this time around raised the bar. Not just, you know, I've joked with everybody. I was here two years. We had three teams in 2 years when I was here. The first half of 2014 was one group. You know, Adu was on loan. I don't know how Inga pulled off a half-season loan for Adu, but then he was gone and eventually to Malmö. And we sold Morten Torsby. And then we went from sort of a young team, and in comes Magna Huseth, who's done incredible things lately, right, with Luke. And so there's the second half of the season. And then when we go to the second year, we don't even know what the team's going to look like in preseason. And then, and once again, Inga pulls off a few things. And then we had a team that was fun and exciting. Yeah, when the phone call came, I actually think when I was walking to get to my car on the last day of the window in Europe, somebody said, "Yo, and you guys, the window's over." And I go, "Well, it's not over in England." And then the next day the phone rang and it was Hull saying they want a deal. And it was a good deal for the club. We were, I think, still chasing pretty hard Rosenborg. And yet I will say this. We played Rosenborg two more times that year without deal. Both times up there, Lurkendal. The cup and then the league match. The league match was first and then the cup. But man, we played good. You know, and man, we were not afraid to go after them in those kind of games. And so I remember from some of you hearing that, you know what, we didn't win, but that was really, we're proud. And so I think of those things, Inga. So I think that that's how we raised the bar. More of it. Okay. It's not so long to the match against Brann. You had to change a team from a losing team to a winning team in very short kind of period. How do you do that? I think the first is belief. I think getting a group of players to be positive and go for it. And then we have to figure out football-wise how to change some things. You know, I think the team has to... I don't think when you're in a position like this that you can play with fear. I don't think you can play hoping that just maybe enough times you get 1 point and that's going to do it. I think you got to go after 3 points more. And you know, it's interesting. You know, the first day I walked in to speak to the players in 2014, so it's not quite 10 years. But I remember saying that you come up from the second league and there's two ways to do it. You know, you either hope that you get one point enough times and you just barely stay up, or you say, we're going to play football and we're going after 3 points every time. And then you get enough times, you win 3 points, and then you stay up. And so this time it's different in the sense that it's not a full season. But I think we need that mentality. So that's the idea. Have you seen many of the matches? In the last, I had seen bits and pieces, but in this last 3 or 4 days, I've watched enough. Yeah, and you know that includes also trying to go through clips of individual players that, in some cases, haven't played much. Some of the new players. I'm just trying to familiarize myself. And now when I get the chance to get on the field is see what they're all about, where you create some football trainings where you know, the games are fast and the players have to think and make good plays and good decisions, and you see what it looks like. Looking forward to that part. Jo, altså, Jon var vel inne på det, men foreløpig så er det ut sesongen, men så har vi en felles ambisjon om å jobbe med både visjoner og planer og hva det måtte være fremover til
sesongen er slutt. Og håpet er at vi da skal utvikle et samarbeid som gjør at vi kan forlenge den kontrakten. Et år eller et år eller et hel båt, liksom. Så det er planen vår, men per nå så er det utover. Altså. I 2,5 år, så han skal være her. Men vi har de samme ambisjonene med Bob, men vi er enige om at vi skal se han og så jobbe sammen et par måneder, og så forhåpentligvis vi kommer frem til en god plan, og da er håpet vårt at det blir lenge. You're 65. What do you think about the future in Norway? I'm sorry, I didn't understand the you're question. You're 65 years old now. Oh, yeah. What do you think about it? Glad I missed that part. I love football, you know, and I love being in projects, I said, with good people. And if there's a project where we're all on the same page and we can make sure that when you watch our kids in the academy, you see good things and you see players coming through. If I can be part of that for a while, I'd be really happy. The experience here for 2 years was great. My family enjoyed it. And we're looking forward to being back. And yeah, I love what I do. And, you know, I enjoy most of all being part of something where there's a real clear idea of what you want the football to look like and doing it with the right people. So, yeah, we'll go from there. Ja, det var altså pressekonferansen til Bob Bradley. Det står en applaus på slutten her. Vi tar og oppsummerer litt kjapt. Amerikaneren har da altså signert en avtale ut sesongen, men Stabæk håper at den skal forlenges om, hva skal jeg si, om Stabæk for eksempel holder plassen og Bob Bradley er enig i fremtidsplanen til Stabæk. Så Oscar Karadas, også hentet fra Brann og går inn i trenerteamet til Stabæk. Han har signert for 2,5 år. Men ja, vi ser jo at både Bjørnar Posse Sambo, Stabæk-supporter og TV2s fotballekspert Jao Amakva har suttet tålmodig og fulgt med på pressekonferansen. Jeg går til Posse først, deg. Hva tenker du om at, ja, det du fikk høre fra Bob Bradley her? Ja, det er jo veldig motiverende, og jeg husker den videoen vi snakket om med meg og Bob som tok en runde på stadion og snakket i det vide og det brede om høyt og lavt i klubben. Vi lagde også en video da han reiste. Og noe av det han sa var da, never forget your history, never forget what you're all about. Og det er veldig beskrivende for oss nå. Nå er det 30 år siden, 2. oktober er det 30 år siden vi vant i Os og startet på hele dette eventyret, hvor vi har opplevd så vanvittig mye. Og på alle de regnværsdagene vi har hatt, så er det det vi må huske på, at vi klarer å utrette helt umulige ting i forhold til mange andre klubber. Og nå tror jeg vi har en visionær leder som skal være i stand til å snu den skuta. Ja, hva tror du, Jao, nå dere har hørt på amerikaneren her? Det er jo mye passion og I love football and we're gonna raise the bar. Det er mye, ja, det er mye fotball i den mannen som Stabæk nå har hentet tilbake. Jeg tror det som sies der med raise the bar, det er også å stille krav og ha veldig høye standarder. Det er noe av det som alle, for når jeg var i Stabæk, jeg har aldri vært i en klubb der absolutt alle snakker med om en person da, om Bob Bradley, utelukkende positivt, samtidig som de sier, han fyren der, han var beina, han kunne være brutal. Sånn at han hadde helt tydelig den rette balansen mellom å stille knallare krav, men så samtidig så var han så flink at det fungerte. Sånn at jeg tror det her med å stille veldig krav og ha en enda høyere start, kanskje det som har vært, det tror jeg er noe han kan definitivt bidra med. Og så ser vi Bob Bradley-effekten når vi ser at Oscar Karadas, ja, han har en 2,5 års kontakt, mens Bradley i utgangspunktet har kontakt ute sånn.
vi ser hva som skjer videre. Men det nok en man vi har klart å lukke til Stabæk fordi han ønsker å jobbe under Bård Bradley. Rent sportslig, når du ser på kampene som kommer, så har altså Stabæk nå på de fem neste kampene, så har de fire kamper. Sånn at det kan ligge til rette for at Stabæk nå får den oppsvingen, får de resultatene de har, som har vært så sårt etterlengtet inn i denne grusomme rekken med kamper de har hatt. Ja, og nå er det en uke til Stabæk og skal i aksjon igjen med Bob Bradley som sjef igjen. Da er det Brann som venter. Bjørnar, hva... Den kampen mot Brann, hvor viktig blir det nå å få en skikkelig flying start med Bradley tilbake? Det hadde vært veldig morsomt. Det kommer også en 6-poengskamp mot Ålesund, som kanskje på papiret er enda viktigere. Men jeg tror at det ville vært enormt gøy for alle som er glad i Stabæk om vi viste at vi hever oss mange hakk allerede i første kamp. Ja, var det noen andre poenger som Bradley tok opp som du bet deg merke i annet enn Raise the Bar? Jeg tror den auren han kommer inn med i garderoben, den gjør at spilleren i den Stabæk-garderoben nå umiddelbart fra og med trening i morgen tidlig kommer til å være på torhev. Han gir igjen alle som har hatt han, at når han setter de isblå øynene i deg, så vet du at det eneste som gjelder det er å mobilisere alt du har av krefter, ellers så føler du at du er ille ute. Sånn at jeg tror at hadde man vært på treningsfeltet til Stabæk nå, tror du hadde sett en gjeng med spillere som rett og slett tar ut alt de har for å imponere den nye sjefen. Og så er det litt sånn som dere er inne på her, det at de møter Brann på hjemmebane til neste helg, skulle de gått hen og vunnet den, i hvert fall fått gjort en god prestasjon og fått et uavgjort eller seier, så kan det være nok til at all den negativiteten som har vært i garderoben, som har vært i og rundt klubben, plutselig forsvinner. Ja, det blir svært spennende å se den kampen, ser du selvfølgelig på TV2, i tillegg til alt annet fra Eliteserien. Men jeg går til Bjørnar til slutt. Hvis du skal oppsummere hvor glad du er for å få Bradley tilbake, hva ordet ville du valgt da? Jeg har den opplevelsen at det er en større fysisk og mental påkjenning å følge disse enn det er å følge disse. Så nå er det i hvert fall gøy. Og nå har jeg meldt meg på alle bortekamper som er ut sesongen og får bare flytte unna alt mulig annet og drite i egen bursdag og sånt. Så får vi samles alle sammen og ta med alle som er nye som ikke husker sist gang Bob var her og vise hvorfor det var en stor opplevelse. Ja, det blir en utrolig, utrolig kamp, regner vi med. Men ja, hvis du skulle oppsummere til slutt, Bradley tilbake i Stabæk i kort ord. Mot alle odds så er Bob Bradley tilbake igjen. Han får med seg altså Kardas inn i trenerteamet, og det gir en langt større grunn til optimisme enn det som har vært i Stabæk de siste ukene og i månedene. Stabæk ligger på 15. plass i Eliteserien, og målet er at de skal berge plassen i Eliteserien. Bob Bradley er tilbake, Azar Karadas er inne i trenerteamet. Vi sier tusen takk til Bjørnar Posse, Sambo Stabæk-supporter og TV2s fotballekspert og tidligere Stabæk-spiller Yao Amankwa. Og så minner vi selvfølgelig om at du kan lese alt om denne saken inne på TV2.no. Der har vi ferske reaksjoner, og vi skal også få et 1-til-1-intervju med Bob Bradley nå som har skjedd mens vi har holdt på med sending her. Tusen takk for at du så på, og så sier vi lykke til Bob Bradley i Stabæk.